I vanskelige tider kommer det gode ideer, var det noen som sa. Og jaggu har det skjedd, Andreas. Hva har vi funnet på nå? Denne uka her har vi et helt vanvittig plateprosjekt som vi gleder oss til å presentere for dere. Alle som følger oss vil kunne denne uka kjøpe fem helt unike plateutgivelser. De spilles inn denne uka, og du kan se dem live mens det pågår. Om ganske kort tid så vil du kunne kjøpe disse fem platene. Du kan se her i vår nettbutikk, og de vil kun bli salg i 24 timer. Dette høres kanskje litt sånn komplisert ut, men det er ikke. Det høres helt sinnssykt ut, og noe sier meg at dette her har ikke kokt opp alene. En idé oppstår ikke i et vakuum, eller hva? Christer Falk! Riktig. Velkommen. Det var naturlig å kontakte deg når dette her... Eller var det du som kontaktet oss? Vi vet ikke. Vi begynte med at vi snakket sammen litt, og så fant vi ut dette her helt i samarbeid, og det var et ganske sånn... som videreføring av det der koronerulling-konseptet vårt, ja. Som vi har hatt på sentralen. Vi har hatt flere hundre konserter, eller over hundre konserter, hvor vi da har strømmet en konsert, og så har det blitt et jævlig bra promo-opptak og promo-video for artister, men det er noe som, jeg tenkte, shit, det her kan jo brukes i noe så mye mer, for nå er det så proft lydmessig, det er kjempebra billedmessig og alt mulig. Så da tenkte vi, hvorfor ikke bare lage plater av det? Ja, jeg sier ja hele tiden, for jeg har sett det, og det ser fryktelig bra ut. Det ser bra ut, det ser dyrt ut, og det her er jo litt av poenget også. Så det vi gjorde da, det låter bra. Det låter kjempefint. Så spurte Andreas, hvilke fem artister er det du har tro på, som er liksom Big Dipper-navn, som kunne liksom klinge godt i Big Dipper-verdenen? Mm. Hva svarte de da, Andreas? Hva vi svarte? Nei, artistene. Artistene var jo helt vanvittig positive. Ble helt rørt av responsen. Spesielt Lars Lillo Stenberg, som da dukker opp i to ulike sammenhenger, skal vi komme tilbake til. Men han tilbydde oss litt sånn ulike prosjekter og konsepter vi kunne få velge fra, da. Og det var jo utrolig kult. Det endte da opp med at det ble en plate som... Som vi fikk da velge hva slags plate Lars Lillo Stenberg skulle spille inn. Det er en ganske sånn spesiell, bizarre situasjon. Han hadde et par liksom odde ting som jeg tipper at kanskje blir aktuelt for dere å gjøre noe senere, men den vi landet på var jo at han i koronatida så har Lars sittet hjemme og klimpret på gitaren og mimret, rett og slett, og kommet på at faderen, jeg har jo så sans for en del av disse 60- og 70-tallssangene som jeg hørte på da jeg var ung. Ja. Så han har rett og slett laget en plate som heter From the Beginning, eller han skal lage en plate som heter From the Beginning, og det er da favorittsangen hans som broren hans lærte han å spille på gitar de første årene. Og det er alltid fra Neil Young, det er en låt med Stills, Nash og Crosby også. Det er noe James Taylor, John Martin. Ikke avslør alt da. Nei. Dette er svært spennende. Men ok, dette skjer fort. Hvordan sikrer vi kvaliteten på dette her, spør han skeptisk. Det blir jo, man gjør det på samme måte som en vanlig plattetilse, bare at det må skje vanvittig mye fortere. Ja. Coverdesignet er allerede klart. Hvem tar seg det? Det er Trine og Kim som gjør det. De er kjempeflinke og lager på en måte et helhetlig konsept, men artistene har fått egentlig også være med å forme ut hvordan det skal se ut. Mm. Det er som å være i et studio, du spiller inn en plate, bortsett fra at det er live, du mikser det, du masterer det, sender det til trykkeriet, som i dette tilfellet er Coastal Town i Egersund, som er Norges første vinyltrykkeri på, er det 10-20 år eller noe sånt nå? 30? Noe sånt, ja. Så de skal da trykke, kaster seg rundt, jobber døgnet rundt, lager en testpress. Testpress, for kunstneren lytter til testpressen. Kunstnerne skal høre, og det skal også dere få lov til her. Jeg tipper det at det skal være en sånn fin liten kveld her hvor man skal høre med artister, og så hørte jeg at snakk om han skulle ordne noe brigg. Ja, vi skal ordne noe brigg. Det er de artistene som kommer for å høre på testpressen sine. Det er helt korrekt. Ikke verst. Ja. Det er seriøst opplegg, og går det som vi håper, så skal disse platene være klare til å sendes ut til de som har bestilt, eller hentes her i butikken vår, rundt 1. juli. Så fantastisk. På nettadressen som er over skjermen hele tiden. Nå må vi se denne konserten, Christer. Jeg synes alt er vanskelig. Hvordan ser man streamingen, altså hvordan ser man det hjemme? Ja, nå har vi jo hatt litt erfaring med det. Vi har jo hatt de 100 konsertene og vel så det. Og da har vi jo da det som heter koronerulling på Facebook. Hvis du er på Facebook og går inn på koroneserien, som det heter nå. Altså ikke koronerulling lenger, men koroneserien. Du bare liker den siden. Og da er det automatisk sånn at når du da går inn på den siden rett før konserten begynner, så vil det dukke opp i skjermen. Snart begynner den en sånn nedtelling, og klokka 9 da, hver eneste dag, nå fra onsdag til søndag, så skal det være en ny konsert.
Ok, dette høres greit ut. Hvis du ikke på Facebook, dette viktig, for det noen som virkelig hater Facebook over alt den, på den jord, da kan du gå inn på YouTube. På YouTube. Og i tillegg til det så samsender vi med veldig mange aviser. VG skal jo ha den første, og så det jo nettavisen involvert i Tromsø, Stavanger, Aftenblad. Mange aviser som da skal ha det på forsiden av sine. Ja. På Big Dipper sin Facebook-side kommer til å ligge på forsiden. Definitivt. Big Dippers Facebook-side der. Det vil være mulig å finne dette her. Bruk internett, og vi har lagt ut massevis av info. Også på bigdipper.no på forsiden, der finner du info om plattene. Ja. Du finner ikke noen kjøpsknapp. Du kan ikke trykke kjøp før en time før konserten starter. Når konserten har startet, eller den første time før konserten starter, og mens konserten pågår, alle som bestiller da får en signert platte. Og deretter så selger vi disse platene i 24 timer. Opplaget blir det det blir. Er det 100 stykker som bestiller, så blir det 100 platter. Og, men vi håper jo selvfølgelig på vesentlig flere da. Ja. Så, så, men, men det lønner seg å ikke si det til noen, for jo færre som... Ja. Så dere må, dette her ikke må vi si aldri noen. Ikke si det til noen, og alle blir samtidig bombardert med informasjon om hvor de skal gjøre dette. Jeg vet hvor dette skal foregå, men jeg har lyst til å spørre likevel, for da får vi en fin overgang. Skal vi gjøre det til butikken, eller skal vi gjøre det et annet sted? Godt spørsmål! Bra, Jakob. Vi skal gjøre det der vi har gjort alle disse andre konsertene, for der er opplegget klart. Det har blitt så proft i alle ledd at det ikke noe vits å lage sånn half-ass-greier her i butikken. Vi gjør det på sentralen. Men hva venter vi på? La oss gå til sentralen, Christer Andreas. Godt sent! Litt. Kom igjen! Denne døra. Dette spiler opp. Ja, vi har flyttet på oss. Det vanlig å si velkommen til studio. Velkommen til studio meg selv og alle sammen, for dette studio. Det her det skal skje. Velkommen til oss, Egil Hegerberg, artist og visesanger og tekstformidler. Hva skal du lage her om to dager? Her kommer jo da endelig det store oppgjøret mellom meg og Lars Lillo Stenberg. Ja. Dette, vi har jo hatt en konflikt gående i mange år. Dette går jo helt tilbake til 2016, tror jeg. Hvor de kom ut med en låt som het Aldri epleslang. Som jeg reagerte veldig sterkt på, og som jeg kom med et musikalsk motsvar til. Da, det var låta De Lillos, jeg er uenige. Ja. Det er, seeren må også vite at Aldri epleslang er jo en titel som virker farlig nok i seg selv, men dette er egentlig en pro-epleslang. Det er nettopp det jeg reagerer på da, for at jeg så jo frem til å høre denne sangen. Jeg tenkte, Aldri epleslang? Ja, dette er et budskap alle kan stå inne for. Det blir som, litt sånn nei til rasisme, nei til epleslang, nei til politivold, ja til miljøvern. Men så viser det seg, som du sier, at sangen mer er en hyllest epleslang, ruteknusing og ringer på stikka. Så jeg synes dette var veldig betenkelig bruk av den utrolig maktposisjonen De Lillos har da, overfor barn og ungdom. Men hvordan, dette er jo vanlig altså, med meningsutvikling mellom kunstnere og artister, er vanlig til. Hvordan ble situasjonen mellom deg og Lillo Stenberg såpass betent? Ja, altså det må, du kan si at jeg forventet jo at de skulle svare, gjerne musikalsk, tenkte at det hadde vært naturlig å komme med enten et motsvar, kanskje allerede legge seg flate og si at ok, her har vi handlet feil. I stedet så kom jo de med en ny plate hvor de svarer ikke direkte, men på den litt sånn, noen kaller det underfundig, jeg kaller det mer passivt aggressivt, at de plutselig begynner å lage sanger om lokale steder rundt omkring i landet, Bø, Kristiansand, som er helt tydelig et undergrave mitt sterke varemerke gjennom plateserien Norge på kryss og tvers, volym 1-4, hvor jeg har nettopp brukt dette her, at jeg ikke har noe særlig å komme med, så jeg nødt til å ty til å synge om de stedene jeg er, for at noen skal være det minst interessert i hva jeg sier. Og så begynner de å gjøre det som kan faktisk lage gode melodier, skrive tekster som betyr noe.
De trenger ikke sånne opportunistiske taktikker, teknikker for å få folks oppmerksomhet. Mm. Så jeg oppfattet det som en veldig sånn undergraving av min virksomhet, og da kom jeg med en sang på neste plate som heter Hei hei de Lillos, hold opp med det. Mm. Og da tenkte jeg, nå kommer de nok til å svare, men nei da, jeg sto der. Følte at jeg ropte ut i tomme luften, selv om vel å merke Lars Lillo var med og spilte gitarsolo på den sangen. Men da på neste plate så hadde jeg den sangen da, De Lillos jeg har en enveiskrangel som handlet litt om hvordan jeg følte dette her da. Og så tok det kanskje litt av at jeg da på fotballplata som kom etter det, og så hadde med to De Lillos kritiske låter som da til forveksling var like hverandre. Det var bare at jeg hadde forskjellig tamburin på de to sangene. Så, akkurat. Så da begynte det vel å bli mye. Det begynte å ta av. Og det er det jeg ønsker. Nå ønsker jeg å få satt et punktum og bli ferdig med denne saken en gang for alle. Ja. Det er også viktig å gjøre det på den rette måten, at du er Lillos kritisk og for at instrumenteringen skal bli riktig, så har du valgt at Lars Lillo Stenberg kommer og spiller gitarsolo under opptreden her, så det skal få... Ja da, og for at det skal være balanse dette her, så kommer Lars Lillo Stenberg til å være med og spille de låtene jeg i sin tid har reagert på, sånn at vi får det hele i kontekst. Det blir en sammenhengende historie, og som da avrundes kanskje ved at han kommer med et tilsvar. Ja. Christer Falk, har dette blitt gjort tidligere? Du var jo også med å starte en krig mellom norske hiphoppere. Det lykkes du ikke helt i å få striden ordentlig i gang, men her er striden i gang. Men det er litt det samme at jeg la jo opp til at det skulle være sånn battle, bortsett fra at jeg rapper jo ikke, så jeg fikk andre til å skyte ut mitt budskap. Men det endte jo med at jeg ble urinert på John Dee, og så ble jo på en måte krigen over av det. Ja. Det har skjedd mange av oss. Mm. Så er det en fare? Det har ikke jeg tenkt over, at det er en fare for at jeg kan bli urinert på. Det har ikke jeg tatt med i bedrakningen. Jeg får bare ta på meg noe jeg skal ha regnbukser. Ja, det kan være. Men jeg lurer på en ting, fordi at det er jo, nå har du snakket om alle disse sangene. Skal alle de sangene med, og så er ikke en LP 42 minutter? Det blir nok ikke plass på en LP. Det blir en god gammeldags dobbelt-LP som da spilles inn live, og som folk da får en utrolig begrenset periode til å bestille. Man må gripe anledningen i det døgnet som går fra en time før streamen starter på onsdag klokka 9. Som du ser, så vi har skrevet på skjermen her, så du kan lese det. Det blir speilet fra der du sitter, men her leser man tidsrommet man kan bestille platen i. Hvis man skal få platen signert, Egil, når må man gjøre det da? Jeg vil anbefale at man bestiller innen strømmingen er ferdig. Jeg tenker at da er man på den sikre siden. Takk for at du gjør dette, for at du tar dette oppgjøret. Vi skal raskt videre gjennom disse andre talentene som skal i ilden. Andreas, hvem har vi invitert? Vi har invitert Hilma Nikolaisen. Hun var vel et av de første navnene som dukket opp da vi begynte å snakke om hvem vi hadde lyst til å ha med her. Hilma er en stor favoritt for oss på to soloplatter, helt fabelaktige begge de to. Som medlem av Serena Manege, hun har til og med spilt gitar med Anne-Grethe Preuss i butikken vår. Hun er stadigvekk innom, vi elsker Hilma. Og på hennes konsert så får vi se en slags, det er en slags sånn fortsatt live-versjon av platten hennes Music, men også med nye låter, gamle låter. Det gleder vi oss helt vanvittig til. Jeg har pratet med henne, visste du det? Om dette? Jeg har pratet med henne. Hun, ting er ikke tilfeldig. Hun har tenkt platesider, faktisk. Ikke sant? Dette her, slår deg kanskje ikke når du ser det på streaming, men Hilma Nikolaisen har tenkt ferdig produkt allerede på øving. Fantastisk. Ja. En nyskapende og briljant artist som vi virkelig håper får nye venner også i løpet av dette prosjektet. Det er altså torsdag på fredag. Nå blir det fredag. Christer, hvem kommer på fredag? Da er det gode gamle Minor Majority. Minor Majority, ja. Kjenner jeg godt. Du ga ut plate på Big Dipper Records i gamle dager. Det gjorde du. En særdeles viktig del av butikken vår historie, ja. Må vi kunne si. Absolutt. Helt fra Paul dukket opp med sine demo-innspillinger til Bjørn i
Rattgesgat eller... Helt riktig. Ja. Bjørn Hauge spurte, Jakob, tror du Paul blir sur hvis jeg spør om å gi det ut på plate? Det var hans ord. Ja. deretter har det gått slag I slag. Dette har blitt et stort band I Norge, Frankrike og landa derimellom. De også ved et veiskille nå, faktisk. Det sånn at de skal spille her som trio. Et format med Roar Nilsen, kjent fra The Dogs, har begynt å spille med Minor Jority. Og de gjør en liveplateinnspilling lenge før de på en måte har fått satt seg som besetning. Kan bli spennende. Og Paul har også tenkt litt sånn dobbelt her. Han skal spille en lengre konsert, og så skal han plukke ut de sangene som han synes best, uansett hva det blir av konserten. Så den konserten blir liksom en time, så kommer han til å ta de 42 beste minuttene fra konserten på platen. Ja. Så man kan hende at man går glipp av noe, men kan også hende at litt sånne spennende albumspor som ikke nødvendigvis var selv, helt sånn selvfølgelig blir med. Vi inne på noe essensielt her. Ofte, hvis man hører ting, man ser ting på streaming, man ser ting på fjernsyn, eller man hører det på Spotify, så kan man bli irritert over produsenten og tenker at hva slags dumme valg har du tatt her. Her det kunstneren som tar avgjørelsene. Det kunstneren som velger låter og som lytter til testpress, så at lyden skal være sånn som vi har, og I samarbeid med coverdesigner utformer omslaget. Så da kjøper du altså retten til å sitte hjemme og si at nei, for en tulling, for noen rare valg Hilma Paul har gjort denne gangen, eller Egil nok en gang har gjort, noen underlige valg. Men det kunstneren som må stå ansvarlig for produkten her. Gøy. Lørdag, hvem kommer på lørdag? Luke Elliot. En amerikaner som har blitt norsk-amerikaner. Det har han. Han ble hentet av Erik Mosveen I VG fra USA og sa, jeg tror Norge kan være et sted for deg. Ja. Parret han opp med det som heter The Salmon Smokers fra Halden, som kanskje Norges beste backingband, synes jeg. Jeg har brukt det Nå var du veldig forsiktig I forhold til hva du pleier å være. Ja, men det fordi jeg på fjernsyn. Oh, ja. Men Salmon Smokers med Freddy Holm, verdens, skal jeg ta igjen, men han verdens beste gitarist. Det et helt gitarist. Godt band. Og han sånn som bare tenker at, jeg så lei av å ringe til cellister og fiolinister bare for å få litt hjelp. Jeg lærer meg heller å spille selv. Og et halvt år etterpå så spiller han liksom like bra som, og spiller liksom, norsk folkemusikk og klassisk og rock, liksom felerock. Men da må jeg spørre, for det at Luke Elliot kommer nettopp med en veldig bra plate, som jeg liker godt. Hva skiller denne nye strømmekonserten fra den plata han nettopp har gitt ut? Han kommer til å spille hele den plata, nesten I sin helhet, med noe gammelt på, så det blir liksom en sånn forlengelse av en live-variant av den plata. Og hvis du, jeg vet ikke om du kjenner til en låt som heter All On Board, første plata. Absolutt. Det min favorittlåt, så hvis det blir så stort og massivt som det jeg tror og håper det blir med da deler av Salmon Smokers og folk fra Signe Marie Rustad sitt band og sånt noe, så tror jeg det kan bli en sånn ordentlig høydare live-messig. Du, Andrea, du har fortalt meg at Knut Skreiner så Luke Elliot på konsert og ble tatt, bæretatt av dette her, for det var live, ikke sant? Det helt riktig. Jeg tror det var på Kampen Bistro eller noe sånt, så fikk Knut Skreiner en sånn ut av kroppen konsertopplevelse som jeg tror han skrev om. Tror det faktisk mulig å google og finne den teksten som han skrev om Luke Elliot. Han en sånn fyr som virkelig forandrer folk, noe som hører han. Veldig stolt av at Luke har ønsket å være med på dette prosjektet. Ok, så det Knut Skreiners overbevisning kom etter å ha sett han live, og nå har du også muligheten til å bestille plata til Luke Elliot og høre han live, sånn som det kanskje ment å være. Men den siste konserten på søndag, der det litt urettferdig, eller? At, følte litt nå. Kanskje det. At Lars Lillo får lov til å ha en plate til, liksom. Altså, han jo med på min. Ja. Burde ikke det være nok, da? Ja, det urettferdig. Det kan vi egentlig slå fast. Hva han skal gjøre for noe som så spennende? Ja, jeg vet ikke om det så spennende I forhold til at han får være med på plata di, men det vel... Jeg vet ikke, det... Ja, vi sa litt om det her tidligere I filmen, men det jo da et konsept som vi har fått lov å velge, der han spiller sine... Den spilles for øvrig ikke inn her, den spilles inn hjemme hos Lars. Og der spiller han sine favorittlåter på kassegitar. Ville du gjort noe tilsvarende hvis vi hadde spurt deg om det, eller?
Altså sånn, det, låter du har vært inspirert av og sånn? Jeg skulle spilt mine favorittlåter på kassegitar. Ja, altså litt Gojira og Suppers Ready og sånn, ja, gjerne det. Altså, det kjempegøy utfordring da. Men det hadde, jeg ikke sikker på om det hadde blitt så innmari fint. Nei. Det hadde blitt litt... Men rettferdig hadde det blitt. Det hadde blitt rettferdig, og så kanskje ikke rettferdighet alltid er å trakte etter. Men hvis dette blir vellykka da, at folk kjøper og at vi liksom ikke taper alt, kanskje hvis det blir en runde to på dette her, er det noe du kunne tenke deg? Ja, at vi da gjør det sånn at på neste runde så skal Lars Lillo ha en konsert med bare regelband kritiske låter, og at jeg spiller Suppers Freddy og to Gojira-låter liksom. Ja, bare du spiller inn i huset til Lars Lillo. Eller det måtte være på loftet hos meg. Jeg er på en nøytral. Ja. For du gjør jo Lars Lillo kritiske låter, mens Lars Lillo gjør ikke de kritiske låter som du var inne på. Det et passivt aggressivt. Men er det litt rart at ikke Lars har en eneste låt med deg på platta si? For det er jo James Taylor, han skal spille med John Martin, Crosby, Stills, Nash & Young, hver for seg. Hvis det er hans gamle favoritter fra 70-tallet, så er det ikke så rart, for jeg lagde ikke så innmari mye musikk som de første årene. Men det kan hende han spiller Suppers Ready da, men vi får håpe han ikke gjør det, for da kan du ta Suppers Ready, og du kan spille noen Gojira når sannsynligvis runde to av denne serien kommer, og da håper vi at Lars Lillo er med på å lage egen kritiske låter. Jeg vil også ha med Kuyama, Electric Light Orchestra, vi også Det skal du få. Da har vi lovet bort mye. Dere kan bestille platene på nettadresser som vi stunder her. Dere kan finne det på streaming. Jeg helt sikker på at dere i stand til det. Og dere kan kose dere med alt det som artistene har laget. God fornøyelse.